Hallo alle sammen! Jeg trykte på feil knapp i forrige video, men jeg skal ikke poste, tror jeg. Eller jo, jeg kan poste, men dette følger... Oh no! Ja, ja. Dette er følgeren. Fordi... Eller del 2 av det store pro-huset. Eller ikke pro da. Mitt hus. Så lagde jeg for langt titel. Så ja, da ser jeg dere når jeg har bytt litt Caitlyn. Da ser jeg dere når jeg har tatt alle veggene rundt, ok? Og det er nå. Så da er jeg bare pittet litt igjen, så let's go. Jeg viser dere når jeg er ferdig. Ok, nå skal jeg bare si en nye fakta. Hvem har blitt med? Emina. Emina og? Hailey. Woho! Så jeg sier når jeg er ferdig. Så I'm done with them. Nei, jeg snakker jo engelsk. Jeg er ferdig med den veggen hele veien rundt. Da skal vi ta vindu. Nei, ikke vindu. Jo, tak. Nei, vindu. Og da sier vi at vi gjør det. Og er ferdig. So, I'm done. Jeg I'm done with the windows. Party, party, party. Nei. Det høres dumt ut. Hvorfor er du så dum, Caitlyn? Bitch. Fordi du er dum. Ok. Men til nå så ser huset sånn her ut. Se til. Se de to vinduene. Jo, hysj, jeg filmer. Se de to vinduene. De er helt prikklike. Så da skal jeg... Æsj, det kom til et esel inn i huset mitt! Jeg ser helt panikk ut. Stig på. Gullerot. Vil du ha gullerot? Stig på. Det er et esel i huset. Filmer du? Og så kau, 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 kau. Med gullerot. Du. Esel ble drept av Rainbow. Ok. Ja. Så, men det er bare et kallenavn, fordi jeg finner ikke på noen navn. Så da sier jeg, når jeg har bygd min et tak, så ha det. Eller jeg mener, så pause. Da er jeg ferdig. Ikke syng, Caitlyn. Og jeg har laget en trapp, rett ved siden av den andre trappen. Oi, du har glemt den der. Hvor sier jeg at du har glemt den der hele tiden på den der blomsten? Så da skal jeg begynne med å lage tak. Og her oppe er alt av det her. Det er rommet mitt. Jeg skal lage tre etasjer. Nå skal jeg lage tak, og når jeg er ferdig, så viser jeg...